er lørdag. Vi skal spise lunsj som pappa i dag 1:30 på en tapas-restaurant her i Moss, på Verket. Frem til det skal jeg prøve å få rydda litt mer på kjøkkenet. Jeg skal få begynt å rydde litt i stua. Mandag så skal Petter inn til Oslo på jobb. Og da skal jeg være her hjemme, da skal jeg få gjort litt og holde på og sånn. Men som dere vet, så må jeg holde på litt sånn i bølger, så jeg får prøve å gjøre litt i dag, sånn at jeg rekker å ta resten på mandag. Jeg skal også få tatt meg en dusj etterpå, før vi skal ut. Men jeg venter til Mikke skal sove. Akkurat nå er Petter og leverer gressklipperen vår på Opsbygg, fordi at den hadde sluttet å funke, og det var vist en garantisak, så da fikk en levert det der. God morgen. Klokka er litt over 9. Jeg har vært våken siden 6:30. Jeg er inne i en sånn sove-dårlig periode, så jeg sovna ikke før 2:30, og våkna 6:30, og fikk ikke sove igjen. Jeg har ligget i senga i håp om at jeg skulle kanskje liksom klare å sovne igjen, men nope, skjedde ikke. Jeg er så sykt trøtt at jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre av meg. Men jeg gleder meg til dagen i dag, for vi skal treffe pappa. Vi skal ut og spise lunsj sammen med han 1:30, så jeg gleder meg til å se han. Jeg skal ta meg en dusj og sånn senere, men jeg er liksom ikke helt med på dagen, merker jeg. Starter dagen med en øyemaske, fant jeg ut. Kanskje det får meg til å føle meg litt bedre. Jeg har ganske mange forskjellige typer øyemasker, så jeg bare tok en random en, som dere så. Men den her skal faktisk sitte på i 20-30 minutter. Det er litt lengre enn det pleier. Jeg angrer litt på at jeg ikke tenkte ut. Altså, jeg visste jo ikke at jeg ikke kom til å sove, da. Så, men jeg tror jeg skal legge noen pakker med øyemasker i kjøleskapet, for at akkurat i dag hadde det vært veldig deilig å ta på seg en som var kald. Jeg kunne selvfølgelig lagt den her i kjøleskapet og så ventet litt, men jeg legger heller noen i kjøleskapet, og så kan jeg ha noen som er litt kalde til en annen gang. Jeg har et par småting som jeg har lyst til å få gjort her hjemme før lunsjen, men det er jo fortsatt noen timer til lunsjen, så det er ikke noe problem. Blant annet så har jeg kjøpt noe sånn nye jeg skal prøve å gjøre om litt i skuffen der jeg har alle måleskjeene og målebegerne mine. Så jeg har kjøpt noe sånn ny organiseringsgeier der på Dollar Store som jeg skal bytte ut. De kostet 45 kroner, tror jeg det var, og du kan flytte den deleren til andre steder hvis du trenger det, men jeg tror det holder for meg å ha dem i midten, for jeg skal bruke de her til å organisere måleskjeene. For jeg tror jeg kommer til å kunne få litt bedre plass i skuffen hvis jeg bruker de her i stedet for de kurvene jeg bruker i dag, og så kan jeg heller bruke de et annet sted. For nå så har jeg dem i disse litt sånn hvite, litt store, og jeg håper at de to nye skal få plass langs sånn, og så kan jeg sortere skjeene litt annerledes. Jeg lurer også på om jeg skal se om jeg trenger alle de målebegerne. Jeg føler at jeg kan få minsket dette her litt. På grunn av vi filmer en del matlagingsvideoer og sånn, så liker jeg å ha mer enn ett sett med målebeger. Jeg kan nok kvitte meg med hvert fall ett. Jeg skal passe på at jeg spør da Guru om hun vil ha det før jeg eventuelt kvitter meg med det helt og gir det til Kalbergveien, men jeg trenger ikke alle de her. Det her lå innerst i skuffen, så da hadde jeg glemt at jeg hadde til og med, men jeg synes det er egentlig litt fint, så jeg lurer faktisk på om det er de her som jeg kommer til å gi bort. Dette er det jeg har funnet ut at ikke jeg skal ha lenger. Den her vet jeg helt ærlig ikke hva er engang, men den blir lagt i en boks som da eventuelt etter hvert skal gis til Kalbergveien. Vi kommer sikkert til å ha litt mer når vi begynner å rydde i boden, men dette ville Guro ha. Så jeg har kvittet meg med to sett med måleskjeer. De er ikke, jeg tror det her tror jeg er komplett, men det grønne er ikke det. Guro ville da ha det selvfølgelig, så da skal hun få det av meg. Og så ble jeg kvitt en del av, men det er bare en ting som skal gis bort. Det ble et sånt lite rom her, fordi at på grunn av den metallbiten der, så fikk jeg dem ikke helt
inntil, for det var ikke plass, men det gjør ikke noe, for da sitter de jo bare, da kommer de ikke så skli frem og tilbake. Så jeg er ganske fornøyd med resultatet her, altså. Nå som organiseringen er gjort, så skal jeg gjøre litt lekser. I dag når jeg kommer hjem fra lunsjen, så skal jeg filme en video som kommer til uka, som handler om den boka her og filmen. Jeg tror jeg har sett filmen 4 ganger, men jeg har lyst til å se på den en gang til. Bare unnskyld for å se på den en gang til, for å være ærlig. Men jeg skal se på den en gang til, og så ta litt notater om ting jeg vil huske å nevne i videoen. På tide med litt lunsj. Jeg måtte sette filmen på pause, for jeg ble så sulten. Så jeg har bare tatt en sånn lumpe som er igjen fra i går, med kremost og røka laks i dag også. Klokka er litt over 12:30, og det er cirka en time etter vi skal møte pappa og Pia. Mikkel er på vei til å våkne, Petter tar seg et bad, jeg har tatt meg en dusj, så nå begynner vi liksom å bli klare. Jeg må selvfølgelig kle på oss og føne hår og sånn. Jeg gleder meg til å se pappa igjen. Når var sist jeg så pappa? Jeg tror ikke jeg har sett den siden vi var og besøkte dem. Jo. Jeg husker faktisk ikke. Klokka er så å si 1, så jeg har gjort meg sånn for å gå av gårde. Antrekket i dag er det antrekket jeg hadde på meg forrige uke der igjen. En blå genser fra Kapal, svart skjort fra Cubus, strømpebuksa er fra Kapal, skoa har jeg fått av Guro, og så har jeg fått på meg hårbøyla. Jeg har på følelsen at de armene her kommer til å ende i tapassen. Ikke jeg gir å ta meg noe jakke, men jeg tror kanskje jeg bør ta meg paraply til for det begynner å regne. Da er vi hjemme igjen fra lunsjen. Det var veldig god mat. De potetene er altså så fantastisk gode. Jeg ble sittende i bilen litt fordi at jeg skulle ta oss og prøve å finne en oppskrift på noen cookies. Jeg husker ikke om jeg har sagt det, men i morgen så skal jeg og Mikkel opp i barnehagen og møte en annen mamma og sønnen hennes og leke litt. Og da skulle hun ha med kaffe, og så skulle jeg ta med snacks. Så jeg har kjøpt sånn smoothiepose til ungene, og så skal jeg lage kjeks til oss. Selvfølgelig så skal ungene få kjeks også hvis hun synes det er greit at ungen får kjeks, så skal han få kjeks han også. Jeg skal prøve å lage noen sånne chocolate chip cookies. Jeg vet ikke om jeg får gjort det i dag, eller om jeg må gjøre det tidlig i morgen. Jeg tror kanskje jeg kan få gjort det i dag. Nå skal jeg inn, og så skal jeg lage opp en sånn hamburgerbrødmix som vi har. Fordi vi skal ha hamburger til middag senere i dag. Hvorfor jeg hadde det på lista, eller middagsplanen, var fordi at for det første så hadde vi 2 hamburger i fryseren. Og for det andre så hadde jeg da denne mixen som jeg kan lage hamburgerbrød med. Mikkel skal selvfølgelig få lov til å få litt hamburger han også. Men han får ikke en hel en, for de er så massive. Jeg og han kan dele. Bruker det hjemmelagde brune sukkeret når jeg skal lage cookiesene. Mikkel er veldig gira. Og som dere ser så er det her like mykt og fint. Det har ikke blitt sånn kjempehardt og sånn som brun sukker vanligvis blir. Det glasset her fungerer veldig bra å ha det. Da er cookie-deien ferdig. Det sto 200 gram sjokolade i oppskriften, og det er det jeg har brukt. Men jeg har også slengte med en sånn pakke med hvit kokesjokolade. Så det er litt sånn både hvit og melkesjokolade oppi her. Åh, fancy. Nå skal jeg bare gjøre det om til cookies og steke det. Og så må det avkjøles. Og så skal jeg ha det med i morgen da, så får jeg pakket inn og det skulle bli 20 kaker eller noe sånt, så jeg tar noe og legger noe i fryseren nå, for å si det sånn. Har skiftet ut av skjørtet, tatt på meg bare tights, og så sprayt genseren min fra Hennes & Mauritz, for jeg skal bort på Brunnpris en tur, for mamma kommer på middag i morgen, og jeg har lov 2 is til dessert, og jeg har ikke is i fryseren, for den har vi spist opp, så da skal jeg gå bort og kjøpe den, og jeg er så trøtt at jeg holder på å sovne, så derfor er det like greit å gjøre det nå. Valget falt på Inspiria Cookie Dough. Mamma synes den isen her er veldig god, så da fant jeg ut at da skal jeg spondere det på. Jeg synes den Cookie Dough-versjonen er best. Vi har hatt et par andre varianter, heter det. Men siden jeg skulle velge da, så tok jeg den her. Merker at jeg har sovet lite i natt, for å si det sånn. Så jeg tror faktisk at jeg avslutter vloggen nå. Jeg har sagt til Guro at jeg kan ta seg redigerende i dag, så jeg har lyst til å gjøre det litt tidlig. I håp om at jeg kanskje kan sovne litt tidlig. Jeg er litt redd for at ikke det kommer til å skje, fordi som sagt,
er inne i en litt sånn dårlig soveperiode nå. Men den som gir seg har tapt. Vi prøver før vi avslutter. Line har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin lørdag, og så snakkes vi i morgen. Line har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og vi skal hilse fra Markus, Quacky og Simba. De chocolate chip cookiesene ble veldig gode, veldig bra. Fikk 34 kjeks eller noe sånt. Jeg lagde den nok litt mindre enn det de egentlig skulle, men det gjør ikke noe. Så det ble veldig bra. Kvelden er her egentlig. Så jeg sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.